Blant ungdom i Tana kommune i Finnmark har det blitt et statussymbol å kjøpe sex av russiske prostituerte. At ungdom kjøper sex, det vet vi. Hvis man har lyst til å fortelle om den norske erotikken, er det kanskje ikke så dumt å begynne helt i nord, i Skipagura i Tana kommune. Skipagura er et herostratisk berømt sted. Herostratisk berømt gjennom mediene. For her er knutepunktet for horetrafikken østfra. Her kommer busslastene og billastene med russehorer inn for å gjøre sitt fornødende og bringe en smule varme til Tana-distriktet og en smule inntekter tilbake igjen til Russland der de kommer fra. Det minner litt om Twin Peaks. Sex i Twin Peaks er det der. Det handler om ensomhet fra vest som møter elendighet fra øst. Og mannen bak horetrafikken er, efter hva folkemening vil ha det til, Frank Sandberg. Han bor i det blå huset her, rett ved siden av bensinstasjonen. På veien opp til Frank Sandberg så møtte vi russiske damer som løp inn og gjemte seg i campinghyttene sine. En bodyguard passerer oss på veien. En lilla snøskute står parkert utenfor huset, og på trappen står selveste Frank Sandberg. De løp. De sprang sin vei. Så, ja. Det var en koselig... Er det varmvalp? Morgen. Hei, Ole Paus. Takk. Det er bare å komme inn. Takk skal du ha. Skal jeg ta oss på beina, kanskje? Ta oss på buksa. Ta oss på buksa, ja. Skal jeg ta oss på beina? Ja, så gjør det. Frank Sandberg, hvordan... Kjennes det å være den som ble holdt ansvarlig for hele trafikken her i Skipagura? Jo, det føles litt rart, kanskje. Litt rart? Men den trafikken som har vært her i Skipagura, det er jo ikke det som er i dag, for å si det sånn. Nei. Før så var det masse russebusser. Ja. Jeg har jo ikke en russebuss nå, jeg føler. Nei. Men jeg er jo bare private som kommer hit. Så de som bor i hyttene her nå, det er private gjester? Ja, det er turister. Turister, ja. Ja. Nå har jeg bare truffet den kvinnelige delen av turisten. Ja. Men, det finnes mange for oss, russe, ja. Fiskere som bruker overnatte. Ja. Men du bor jo veldig godt og veldig flott, og du driver et eget firma her. Ja. Som livvaktselskap. Ja, fra Tekken Service. Ja, med 10 ansatte livvakter. Mm. Ja. Det går greit? Ja, det går fint. Det, ja. Det er det med i 10 år. Yes. Du har jo hatt et urolig liv. Ja, urolig. Vi vet ikke hvordan man ser det, men... Ja, sånn som du ser det. Sånn som jeg ser det? Ja. Nei, nå er det jo fint. Ja, men jeg sier sånn livet så langt, at det blir gjerne en del historier om... Ja, det er klart det blir mye publisitet her oppe, det er klart det blir, da. Det gjør det. Ja. Men du er en røslig kar. Ja, det må være såpass. Ja, man må kanskje det. Ja. Jeg har jo åpnet et treningsstudio her nede. Ja. Jeg har gjort det med karate i 25 år. Ja. Så jeg har en karatehall, og så har jeg et treningsstudio oppe. Ja. Det som jeg prøver på, jeg prøver å få rødda opp her nå, for å få de planene som jeg har i gang nå, det er å få i gang lekeland. Det har vi på med søknad. Søknad vil gå inn i slutten av april. Mm. Og der blir det jo Hans og Grete hus. Ja. Det er for unge, ja. Selvsagt. Og så blir det sånn tivoli, ja. Så blir det go-kartbane, ja. Rulleskøytebaner, og så blir det sånn elektrisk sånn båtkanal, sånn vannkanal. Ja. Alt mulig sånt som tilhører det. Ja. Så det er jo det jeg prøver å få i gang, også prøver å få i gang en torghandel. Ja. Og så prøver å få mer turister til Tana, som husker Tana som en normal plass, ikke akkurat bare det er sex hele tiden. Så når det først er blitt så galt, så må man prøve å gjøre det beste for å rette det opp. Jeg kan ikke noe før det som har skjedd her for 5-6 år siden. Rustrafikken har vært her oppe en 6-7 år, og jeg har vært her 1,5. Og jeg kom i formiddag. Ja, og du kom i dag. Så jeg ble ikke min skyld, da. Jeg har sett litt av hvert i dette landet, men maken til kvinnelig forventning som den du finner i Skipagura har jeg aldri støtt på. Russiske damer, opp til 4 per campinghytte, sitter der og gløtter på gardinen og smiler skjelmsk ut i verden mens de venter på sine ektemenn eller samboere eller kjærester, sier Frank.
Frank ville gjerne at jeg skulle hilse på dem, men de ville ikke komme ut, sa han. Det var min egen skyld, eller medias skyld. På grunn av medieomtalen ville de ikke møte andre. Du får ha det bra, Svinge. Ja, ha det godt. Ha det godt. Du får hilse dem og se om de var ikke farlig likevel. Ja. Lysløypa i Skippagura ikke noen løype, men et punkt. Foxy Pub heter punktet. Og der møtes folk fra Skippagura, og fra Tana, og fra Russland, og fra Finland. Og venter, og venter, og venter. Og mest av alle venter drosjesjåføren Svein. Men sånn denne berømmelige russer i trafikken, hvordan preger den samfunnet, synes du? Du merker jo til at du som kjører drosje her. Jo, det er klart både og, men av prinsipp så vil jeg ikke nevne noe om det, for det er jo en del av næringen. Jeg driver jo drosjetransport, så akkurat det vil jeg ikke kommentere noe om. Nei, da ønsker du at det skal bli slutt på den trafikken? Jo, det er jo klart at alle innerst inne ønsker det, for at det er en utvikling som vi helst vil ikke ha her oppe. For så, at, vi er jo, alle kjenner jo alle her oppe, og vi er jo tilknyttet av hverandre. Og, så akkurat det. Men fører trafikken til mer arbeid for deg, sånn i næring, sånn drosjesjåfør? Må du kjøre en del folk i forbindelse med besøkene? Akkurat av prinsipp, der skal jeg ikke kommentere noe. Ja. Men da synes jeg vi kan gå inn i varmen og spise pizza. Ja. Yes. Wow! Skål! Er det greit å jobbe? Ja. Hvordan opplever du det? Kommer noen av disse russiske damene, kommer de hit? Ja, de kommer også hit. De gjør det? På hjemme, på gjennomreise, eller for å treffe folk? Jeg vet ikke helt hva de gjør her, da, men de er jo her med menn, og ikke bare her. Da, det er jo. Ja. Hvordan er Skippagura å leve i for deg, for folk som ligger utenfor hele den trafikken? Det er jo et liv som ikke har med prostitusjon å gjøre også. Ja, Skippagura i og for seg er jo ganske bra, sånn sett. Men jeg tør ikke å slippe midt på vinteren når det er veldig mørkt ut. Jeg tør ikke å slippe datteren min ut alene og gå ut. Hvorfor ikke? Nei, for det går fulle folk der. Og dem som sier at det ikke gjør det, dem lyg. Du har fått en verden som ikke du har bedt om? Ja, det har jeg fått. Fordi at... Hva tror du skal til for å bli kvitten? Så lenge de kjøper, da, så er de selger. Så jeg vet ikke om hva som skal til. Mirakel. Nei, jeg vet ikke. Den som venter på et mirakel i Skippagura skal ha god tid. Men tid er kanskje det eneste de har nok av. Og imens så kryper døgnet rundt. Og imens så søker mennesker den trøsten de kan få. Og imens går et lite samfunn nord i Norge langsomt til grunnet.